over Vossevangen i bunad med sølje og det hele. Ja, det er ikke så mange som har deg sangen. Det er jo helt... Hvordan er en sånn opplevelse, Karin? Ja, det er kjempedeilig. Altså, ja, du var spesielt for 17. mai med åpne på. Ja. Som gjør opptak til, ja, NRK-sendingen. Kjempedeilig, sier du? Er det kyssingen du tenker på, eller? Det er ikke nesten man tolker på meg. Ja. Ja. Nei, men det er utrolig følelse. Det er sånn, jeg skulle unna alle der fått oppleve å kjenne på en sted vettelig luft, sånn. Og få ut fallskjermen der. Ja. Familien mor har vært i den andre tiden. Mor.